priset være Herren, for jeg vet ikke om en eneste sang som ligger på topp 10 i Norge akkurat nå. Halleluja! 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 Jeg vet ikke en eneste gruppe, ass! Jeg vet ikke en eneste gruppe, ass! Amen! Priset være Herren! Amen! Priset være Herren! Det er herlig å si det. Vet du, hedningene, altså de som ikke er frelst, de blir sjokka når du sier sånne ting som det. Det er gøy å være sammen med folk som ikke er kristne. Liksom tar alt som jeg er, liksom, synes du om den låta her, da? Har du hørt om den gruppa der? Jeg har ikke peiling, jeg. Hæ? Har du ikke hørt om det? Jeg har aldri hørt den, jeg har aldri hørt den sangen, jeg. Hæ? Har du ikke hørt den sangen? Det er jo liksom top hit nå. Jeg har aldri hørt. Halleluja. Det er herlig. Det er herlig å være helt fjern ifra det. Jeg skjønner ingenting av det, altså. Halleluja. Det er herlig. Det er herlig å være helt fjern ifra det. Det er herlig å være helt fjern. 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 Det er herlig å være helt fjern ifra det. Jeg skjønner ingenting av det, altså. Vet du hva som skjedde? Da blir du nysgjerrig og tenker på.